En god venn en som lytter til det du har å si. Å være en god lytter handler om å engasjere seg i samtalen og høre på det den andre sier. Det heter aktiv lytting. Og her skal du få noen tips til hvordan du kan gjøre det. For å lytte aktivt må du også vise at du lytter og ønsker å forstå det den andre sier. Det kan du gjøre på flere måter, for eksempel ved å gjenta det den andre sier, og sånn sjekke om du har forstått det rett. Når du skal ha en samtale med en god venn, er det smart å legge vekk telefonen. Ta deg god tid og vær tålmodig når du lytter. En annen god måte å lytte på er å prøve å sette seg inn i den andres situasjon. Spør deg selv, hvordan ville jeg følt det hvis dette skjedde med meg? Det er fint å være nysgjerrig på den andre i samtalen. Hva føler de? Og hva trenger de fra deg? Du trenger ikke å spørre og grave hvis ikke det føles naturlig. Det kan være nok å bare prøve å forstå hvordan den andre har det. For å bli god til å lytte, må man øve. Prøv å lytte til både ord og kroppsspråk. Noen ganger sier ordene noe helt annet enn det kroppsspråket forteller deg. Kanskje du kan sjekke om dette stemmer? En god lytter støttende og gir bekreftelser. Ros den andre for å dele sine problemer og følelser med deg. Let etter lyspunkter. Fremhev det den andre gjør bra og lykkes med. Å være en god lytter ikke det samme som å holde kjeft. Heller tvert imot. En god lytter må også snakke. Forskjellen at en god lytter snakker om det den andre forteller. Kanskje akkurat du kan gjøre en forskjell ved å være en god lytter. Det ikke så vanskelig, bare prøv.